Du krysser beina og lener deg fremover. Du sitter stille og ser folk i svinga. Jeg har vært litt hent i dag. Hva er det du skal ha på meg? Vi skal prøve å ta en skapest. Ta på meg? Ja. Ser du av sansen for meg? Du løfter hånden og drar den gjennom håret. Smiler forsiktig, flikler litt usikker deg. Ser du av sansen for meg? Treningsteamen Ari Behn handler om et ektepar som ikke har det så greit. De har hatt det fint, tror jeg, en eller annen gang, men det ganske lenge siden. Og nå går det ganske dårlig. Så hyrer de inn en personlig trener, PT, som så populært for tiden. Og da blir det plutselig et trekantdrama. Kom igjen! Se på kicken nå, hun dritgod. Fy faen. Tre år på tradisjon. Kikk i stomo, jeg står her med Kikk i stomo. Dere må gå tett der, Kvander. Tror du det blir et fint stykke? Åh, det blir så bra. Jeg skal stå sånn 5 minutter. Det er liten Åberg-gutt som heter. Det er Svein Solnes. Ja, det er meg. Er det ikke fryktelig vanskelig å lære alt uten at? Jo, fryktelig. Ja. Bruker du noe av deg selv i de karakterene du har spilt før? Nei. Hvordan var jeg gift med Lydia Behrens? Det du ikke vet, Lydia, er at jeg for 4 måneder siden fikk besøk av teatersjefen din. En dyktig kollega og veileder fra din ikke fullt så vellykkede tid på teaterskolen. Ja. Som uten foranledning bestiller en lykketekst. For en buss i nassen. Har du det? Ja. Herregud. Det gjør sånn. Se opp. Vi må ta dette om igjen. Slett! Nå, okay. Når du skal zoome ut, så finnes det en knapp, vet du. Du bør ikke liksom bli med rullebåndet. Bare gå en zoom.